Ja, det min, jeg kan faktisk kose meg. Det tror jeg kunne ha greid bra, altså. Det er litt få kampen og banen fra en annen vinkel. Så det her tror jeg kan bli en fremtidig jobb for meg. Jeg må holde her da, så er vi der. Så kommer de, så står det alltid noen dommere i veien her, det bruker de alltid å gjøre. Og så er vi klar. Ser det ut når vi er, ja, jeg skal ikke si det. Ser vi her, sant? Det er jo egentlig en utrolig fin jobb da. Spesielt her nede, 20-25 grader hele tiden. Fint å sitte her. Vi gleder oss veldig. Vi har reist langt for å spille en fotballkamp. Så vi må ta vare på den når den kommer. Så det er spennende å se på Karabakh igjen. Vi møtte jo dem for noen år siden. Og altså, forstår, så er det samme trener da, som har dem nå. Sikkert en mye nye spillere da. Vi har jo sett en del på dem, eller ganske mye på dem faktisk. Så vi har ganske bra kontroll på dem. Men all det viktigste da, blir som alltid. Det er oss selv, hvordan vi håndterer både startfasen på kampen og etter hvert når kampen bruker å roes litt ned. Hvordan vi håndterer det. Det er spennende, alltid. Det er vanskelig å si, men de har en god del individuelle gode spillere, det har de. Teknisk, kvikke. Og det er jo en klubb som har vært i Europa jevnt og trutt i flere år. Så de har nok samme hensikten som oss. Det å komme seg videre fra gruppa og gjøre en god første match og komme seg i gang i Europa. Vi skal jo ikke bare møte opp her. Vi er jo om det er serien eller NM eller om det er Europa, så er vi jo alltid. Vi har alltid en stall, en tropp som går ut, og ikke minst laget bak laget som er interessert i å gå ut og ta tre poeng og komme seg videre uansett. Så det er ikke noe stor forskjell på det egentlig. Altså en kamp for oss, når du spiller med her, da er du ute og gi alt du har, og så kan du, ok, kan du telle opp etterpå. Men hvis du kan gå inn her, vi kan se hverandre i øynene og si at vi gjorde det vi kunne. Da er det meste akseptert, men ingenting under det. Vi savner jo Erling da, Hitsa. Han er jo hjemme enda, så vi savner jo han. Vi håper virkelig at han blir snart frisk igjen. Han sliter fortsatt litt med hodesmell. Ellers så synes det ser bra ut. Alle de som er med her nede ser fit for fight ut og klar til matchen i morgen.